Tom tar imot guttene fra Larvik. Vi satser på at det blir en kanonartig kamp, og at det blir full trøkk fra starta. Tre mot tre bak, vi skal gjerne være overtall der. Sagos har kontroll på den. Oi, farlig, skummel, dårlig klarering, og heldigvis så var skuddet faktisk hakket dårligere. En gang plukker Jerv opp andre ballen. Får vi et innlegg, løp på første. Oi, bra, Kenneth holder seg på beina. Robstad igjen, som har vært en del involvert på venstre siden her sånn nå. Som tar det inn mot nummer 13, Ole Kristian Langeland, og bra redning igjen. Jeg ser ikke hvem det er, for vi har et tak som står i veien, og det er godt slått. Oi, kanonsjans, utrolig at det går an å bombe der for å stå helt alene. Så kommer det nok en passning bak, der var vi presise. Dardan kommer seg fri, og den går akkurat på utsida. Dårlig klarering nok en gang. Det er ikke offside. Det er på venstre sida det skjer, Mats. Nå må du henge med. Oi, det er helt utrolig. Der, det måtte jo inn til slutt. Hva er det som har skjedd der? Her er offside. Jeg ser ikke noe flagg, men det er tydeligvis blåst. Vi er nødt til å få mer bredde i spillet nå. Få satt opp en god vending der sånn. Får vi satt opp utbreit på Mats. Dette kan bli skummelt. Slår flatt inn. Der er Martin alene! Drar og skyter i stanga! Og Robstad videre til Langeland. Han drar seg innover her nå. En frekk finte forbi Mats igjen. En dårlig avslutning. Bergås inn til Jensen. Åh, det er bra kombinasjonsspill. En dårlig avslutning. Slipper lett til. Velger å gå inn igjen. Gå for direkte skudd her sånn. Nei, det er et par meter til siden for målet. Et minutt pluss tillegg igjen. Langt opp fra keeper, og der blåser han, så da stemmer ikke. Der var det 45 på stå. Oi, ser vi den da? Våkent av Kenneth. Slår den inn Marci nå. Innoverskrudd. Det er bra shot. Det er mye knuffing! Og det er nære. Det er Snorre som header på ballen, og den går på utsida. Setter kjapt i gang her nå. Vi er litt uorganiserte. Det er tre mot tre. Der er vi to mot tre. Pepa kommer alene. Skyter. Flott redning igjen av Kenneth, som holder oss inne her nå. Og dessverre en del feilpassninger. Skal vi se nå, nå har vi muligheten om vi kan se. Det er en flott ball, og så slipper vi den videre. Bra gjort, Snorre. Ja! Dardan plukker opp en retur! Og smeller den i mål! Kanonavslutning, og da eksploderer her nede! Endelig litt rann i liv, og det kom ut av ingenting! Flott passing! Da håper jeg at det var det vi trengte for oss å få en go. Nå må vi passe på her sånn at vi ikke får en i trynet med en gang! Og der blir det rødt kort! Kenneth bare går rett av banen. Får direkte rødt også. Skal vi se, her går det for skudd. Ja, Helden går langt på utsida etter elendig forsøk. En formasjon. Her sprekker det opp igjen. Og så får vi ikke klarert. Pepa bommer på ballen. Og dytta, det var jo akkurat det som skjedde her i første omgang også. Pål må ut der og gå helt opp alene og bommer! Bli holdt unna og... Nei. Vi må jo dekke opp folk. Få gå opp helt alene og hedde inn upressa. Nå blir vi pressa bakpå. Kommer et skudd. Full kontroll på den, Paul Albertsen. Spiller til Pepa, som da jobber videre på den ballen. Nå må vi ikke stoppe opp. Det er ikke offside på han. Slår et bra innlegg. Og den setter i tverlinget. Paul Albertsen er helt på bærtur der. Kling der, for det var ikke noe stygt. Skal vi se, der slår de inn nå, og vi følger ikke, og den går inn på bakere. Det er jo håpløst fra ende til annen. Det er jo helt utrolig, vi følger jo ikke folk. Holder fint på ballen. Håkesa starter, det blir trangt inn i midten, men det er en god passning.
Hold på ballen. Få noe støtte. Der kommer Patros. Slår inn. Å, det en stor mulighet! Østlig der glir og kommer bakpå. Presist oppspill. Opp. Hedde bra ned der, Petron. Et innlegg. Å, ja, ja. Det ser ut som det Tollefsen som skal ta den. Kom igjen nå. Oi! Det rett på utsida! Da vi litt heldige. Det bare å slå opp. Presser oss høyt her. Det ikke offside. Mats Håkestad opphever den. Åh, der var det avgjort. Dessverre. Det bare 3-1. Prøver å sette offside. Vi ikke med alle mann. Og det blåser dommer av kampen. Det